Nå går vi og spiser. Oi. Ok, men da... Åh, dere har ikke dratt ned dere, eller? Nei. Nei, ikke heller. Nå har vi akkurat spist frokost, og jeg bestilte det samme som i går, så jeg tenkte at det er ikke noe vits at jeg filmer det. Men nå er vi i hvert fall på vei til barnehagen, og i dag så skal vi male en sånn her, en sånn svært lerret. Siden jeg er programleder for Gevinthuset, så skal jeg få inn den i sendingen. Pluss at vi skal ha engelsktime. Med det så vi tenkte vi skal ha sånn head and shoulders, hodet, skulder, kne og kroppen, og den sangen der liksom. Og så, siden Ellen er Melodi Grand Prix Junior-stjerne, så skal hun... Få lov til å ha noen sangtimer med de, eller vi skal synge litt med de. Og så skal vi ha noe som kalles for Kims lek, og det er liksom at man har sånn teppe. Og så skal man legge liksom forskjellige gjenstander under det teppet, så skal man ta vekk igjen, og så skal barna gjette hvem det er. Så skal vi ha det på engelsk da, sånn at barna lærer seg engelsk. Det som er greia her nede er det at jo smartere barna er før de begynner på skolen, altså jo mer de kan, jo bedre klarer de seg på skolen. For det er veldig mange barn som hopper ut etter 3. klasse. Fordi at de rett og slett ikke kan nok, og hvis de ikke kan nok, så blir de sett på som tapere, og så fullfører de ikke skolen. Og nå så har det faktisk begynt å regne litt, så det er jo dritkoselig. Se her, det er så fint. Nå har det begynt å regne litt, så vi småløper litt på veien, sånn at vi rekker å komme til barnehagen før himmelen åpner seg helt. Bring it on, boom. Go put up a fight. The where do will knock you down. You know there's a motion between. Skal vi framføre Head & Shoulders foran alle kids her? Det blir spennende. Kjempeflinke, og så er de så, de er så disiplinerte. Ja, de er skikkelig disiplinerte. Ja, de er skikkelig sånn. Når vi hadde sunget, de bare tenkte. Vær så god. Nå skal Ellen synge. Nå er vi inne i klasserommet. Det er begynt med juledekorasjon her. Her er det? Ja. Wow. Christmas. Koselig. Åh. Ja. Christmas. Så nå skal vi ha engelsktime. De kommer opp en etter en her nå. Setter seg fint der. Skal vi ha litt forskjellige leker og sånn. Fritt på det lakene. Det blir veldig gøy å se hvordan det blir til slutt. Skal jeg ta en rød blå?
ferdig, eller? Wow! Oh my god, det er hele tiden. Se så fint det ble. Jeg har så sinnssykt kul hånd, men det er min, så jeg farget grønt inn. Og så er min grønne er min. Se da, er det så hul og vått? Kristine fikk to barn til å gråte, så... Nei! En! Det var to som tok grein, da. Ja, det var en annen som grein på grunn av meg. Barnemishandler. Women's do what women's do best. Minst mulig sånn klipp med musikk og heller prøve å måtte prate med dere gjennom hele dagen. Prøve ut noe nytt, vet du. Hallo! Why you know have English channel? You speak very good local. Ok, så... Så nå sitter jeg med Nelly. Jeg vil bare si noen gode ord om Nelly. Nelly er snill noen gang. Noen ganger så sier jeg litt sånn hyggelig ting og sånt. Liksom, i går så sa du at jeg var søt. Hæ? Få kjøpe på senteret. Åja. Jeg husker ikke det. Jeg bare, du har sånn der bitch-magnet. Det er bare, du kan så vanskelig å holde inne, det bare kommer ned med deg. Bitch-magnet. Men jeg vil bare si at jeg er utrolig glad for at jeg og Nelly er på denne turen sammen. Men nå har vi fått maten vår, tror jeg. Vi får sånn luksusmat, da. Ja, det er det. Alle barna fikk en... Men da vil jeg ikke at barna skal si at de får alle mat. Var du ferdig? Nei. Se. Vi fikk vann. Nelly fikk et vann. Drikk, Nelly. Det er viktig å holde seg hydrert. 1, 2, 3. Herregud, du suger jo. Fikk jeg sånn konkurranseinstinkt, og nå ble jeg dårlig. Når folk sier sånn, åh, du suger. Nei. Ok, så det som er, ok, bra ting, jeg er ikke ferdig med å skrive til deg. Ok, så bra ting om Nelly. En, hun er ganske morsom. Ja. Hun er ganske morsom noen gang, så jeg... Nei, det var hardt! Men ja, kan jeg få si det? Ja! Jeg får ikke noe for at jeg raper, det er bare luft. Hun er ganske... Hva skal vi spise da? Nei, men jeg vil si det! Nelly er ganske morsom, så jeg flirer. Ha det. Du er jo bare litt morsom, da. Jeg kan jo ikke skryte så masse. Ok, så nå har vi fått mat. Vi har fått ris! Så nå skal alle barna pusse tennene. Ris. Kykling og grønnsaker. Er det kylling, ja? Ja. Vet du det, eller bare sa du ja nå? Det er jo kylling. Du ser at det er kylling. Nå er vi på vei tilbake igjen til hotellet klokka 12:30. Vi har fått med oss to datamaskiner fra barnehagen, fordi vi skal tilbake inn i morgen, og Kristoffer skal ha en sånn spilldag med dem. Så vi skal laste ned noen spill, og så skal vi ta taxi til mødrehjemmet, hvor de gravide kvinnene holder til. Nå så sitter vi utenfor... mødrehjemmet, og vi fikk ikke lov å filme damene, og det er helt ok. Så nå sitter vi egentlig bare ute, og vi skal få te og kaffe, og gossås. Det blir godt. Gossås, var det det du sa? Ja. Du skal ha te. Liker du te, Kristoffer?
Ja. Og du liker ikke te engang. Ha. Ellen ser ut som hun er på ferie inn da. Det er hun her, ikke det altså. Men bare litt. Munkekvinnen. You're a cute little girl. Når de blir gravida så forlater de mennene. Da vil de... Hvordan skal du bli med, Nelly? Jo, at når... Spør du meg? Jeg er verst. Nei. Can we film you? How many women can live here? Can live here? Maximum 15. 15, ok. Her så driver de og vokser egne frukter og grønnsaker. Så gult! Wow! Det var et stort blad! Det var et stort blad! Det var en grønt som meg! Oi! Hva dette? Kan vi ta på den, tror du? Oi, den var skarp! Hva? Ja, jeg regner mye av det. Ok. Ja! Ja! Jeg sa noe skarp! What is this? Jackfruit. Jackfruit. Vi har ikke den i Norge. Åh, så kul! Her får du bananene på nære hold, da. Men som de sa i sted, så vokser bananer oppover, egentlig. Det er litt kul. Det er så fint der. Det er sånn, oppe der bor det noen, oppe der bor det noen. Åh, det er så eksotisk her. Oh my god, så tiny! Hei! Her deler vi på som om det er en pakke bolle. Skal du holde oppe så du får hendene opp der? Hei. Jeg har aldri holdt en så liten leve før. Må synge litt da. Papa liker nå. What's like natural? I worked in kindergarten for 2 years. So, but not as this small. Nå, Nelly, Roxa, fortell oss hvordan var opplevelsen med å holde en baby på 2 måneder? Veldig skranglete. Og sånn her. Men I'm ready now. Pretty big kitchen. Ok, så nå sitter vi på et sånt her bord, og vi skal lage sånne her engler. Det eneste jeg tenkte på når jeg så denne engelen. I whip my hair back and forth, I whip my hair back and forth. Sånn er jeg som venn. Har du lyst til å lære en spill som heter... 3001 plukk opp. Det er det samme. Det er på tide, for jeg har alltid den dårligste kunst og håndverk på skolen. Så nå er det min tur til å ta igjen. Ser du, Toril? Nå er jeg flink. Jeg tror jeg har et problem med den ene armen. Den er litt løs. Sånn, da har vi gått ut. Vil dere se engelen min? Nå er det et steg. Hæ? Ja. Sånn ble den. Den der var jo fin. Nei, se på kjolen. Og så sa hun, I can make the dress longer if you want. Jeg bare, no, it's fine like this. Så den var tydeligvis ikke fin nok. Hun ville gjøre det lenger, men jeg synes den var søt, så... Whatever. Nå skal vi i hvert fall ta taxi tilbake igjen, og så skal vi... Skal tilbake til hotellet, prøve å sminke oss litt, og så skal vi på noe som kalles Sky Bar. Det er tydeligvis en helt OK restaurant, men den ligger sånn høyt opp i skyen, opp i himmelen. Høyt opp i skyen. Og så skal vi spise mat, og så skal jeg filme derfra. Gjette hvem som måtte sitte fremme. Hallo! Lusse! Nå er vi på... Hæ? Nå er vi fattelig, så jeg har slengt året på deg. Ja, du gjorde faktisk det. Nå så har vi fikset oss ferdig. Vi sminket oss sammen. Mm, det var så koselig. Kan dette bli tømmer? Nå skal vi på Sky Bar. Drikke meg dritt av fø. Hæ? Nei, Avolf kan ikke gjøre sånn. Etter nesten 2 timer i taxi, så bestemte vi oss for å heller gå resten av veien, for jeg er like i nærheten. Men fy faen, sjekk den røsjen! Så da gikk vi bare ut midt i motorveien, og så bestemte vi oss for å gå. Så det er jo chill. Men vi vet jo ikke hvor resten av gjengen vår er hen, så... Håper de ikke er slått unna. Vi tok heisen opp i 18. etasje, og vi bare, oh shit, det er jo høyt. Neida, vi skal enda høyere. Vi skal til etasje 82. Og alle kjører dit. Hva er det? 82! Jeg håper vi får utsikt, det hadde vært så nice. Da er det dere som ikke har fått utsikt, men hallo. Hallo. Nå er vi de kinesiske turistene vi lever i Norge. Alle bare, oh. Nå må vi filme. Når vi filmer heisen. Oh my gosh. Åh, fy faen. Helvete. Jep, da har vi fått den fine utsikten her. Åh, satan. Så nå skal vi gå og finne oss litt... Hæ? Du skal ta meg, ja. Alt
har ikke noe til med deg å gjøre. Jeg liker Karin, bare tar alt. Jeg prøvde den, for det så god. Skal dere filme og ta med begge hender? Se her da. Damn. Her får du choppa kjøtt, for faen. Det stod lion, men det var bildet av en ku. Lion. Nei, det stod lion? Nei. Gjorde det ikke? Loin. Åja, ok. Faen, jeg trodde det var kul, for hvis det var lion. Deg. Altså, se her. Den frukten her. Altså, ja, og her er det sånne. Og så var det chocolate fondue her. Skal du ta? Ja. Åh, ja, det der skal jeg gjøre. Dang it. Vi har det bra, Karin. Jeg har et luksusliv akkurat. Vi har det. Den. Oi, hei. Det er så utrolig sexy. Digg. Hei, Nelly. Tenk bare å ha en liten vlogg takeover. Nelly er så kul. Vi er sånn fangirls. Ikke lyg, da. Nei, Nelly er kul. Har du Nellys telefon? Ja. Kan vi koden? Hva er bursdagen hennes? Ja, hva er bursdagen til Nelly? Hun har sexy fra kode, da. Det er umulig å... Ja, det er bursdagen. Ok, Nelly, jeg vil bare si... Det blir kjempelig med hvis du klipper det her ut av vloggen. Ja, jeg blir også kjempelig med. Jeg vil ikke bli klippet mer. Nei. For du har en tendens til å liksom klippe ut denne... Kristine sa det på en trailer, men bare så på vloggen din, og så bare... Nei! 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 Jeg skal si at du må gå, fordi vi prater om noe viktig til vloggen din. Og så kom Kristine tilbake da, og så bare... Å nei, jeg hadde jo sagt noe så morsomt! Og så husket hun akkurat hva hun hadde sagt, for hun ville at vi skulle være med i vloggen din, og så bare var det ikke med i vloggen din. Fordi jeg ble klippet, du! Ja, hun ble så skuffet! Hun blir kjempelig med! Ha det veldig bra, vloggen! Nå så er vi ferdige å spise alt det som er ferdig og fint og flott, så nå går vi i markedet her. Oh. Sånn her billigmarked der du får sånne pologenser til 10 kroner og sånn. Men det er med jalla da. Men jeg er jalla selv, så det passer bra. Her vet du, har vi sjåle for deg. Vær så god, krysserbil. Den sånn Thailand t-skjorten her. Bangkok City. Og her er det hettegenser, det drikker jeg. Og den her var jævlig fin. How much? 250. 250? Ok. Nelly, her er greia at du skal prute. Ja, jeg vet det. Men jeg tør ikke gjøre det. Faktisk, det er en ting jeg ikke tør å gjøre, det er å prute. Hater det. Tenkte jeg skal bli jente dere, så jeg tenkte jeg skal prøve noen ringer. Jeg har så sykt små fingre. Jeg har skikkelig feit i den der, passet meg. Da har jeg kjøpt meg fake Daniel Wellington klokke. Jalla, jalla. 30 kroner. Jeg satt jo også på ringer til og med, så ja, det har nok rett. Håret mitt har forandret meg. Bakgrunnen har holdt. Ja, du er egentlig fanget. What the fuck? Han er sikkert 7 år satt han og tygget. Åh, han var ikke gammel. Hva da? Han lille gutten på broen her. Han er satt ut. Er han det? Av andre. For han vil aldri få de pengene han blir gitt av. Han er en del av hele sitt system. Uansett hvor mye du hjelper han, vi er før å hjelpe. Vi er før å få lov. Vi får ikke lov å hjelpe dem. Sånn, nå er jeg ferdig, faktisk. Hva er jeg ferdig med? Jeg er hjemme igjen på hotellet, ikke i Norge. Denne toppen her kjøpte jeg, var den ikke fin? Jeg skal ikke ha BH under da, så når BH'en er borte så blir jo det helt flatt her. Men jeg liker sånn her outfit. Det tok jo bare 10 min å komme seg hjem i dag, eller nå i sted da. Sånn i forhold til Margrethe sa det var 8, vi kjørte 8 ganger lenger til enn hjem igjen. Kristine er her. Hun har sagt 3 dager på rad at hun skal komme inn hit og redigere, men nå har hun faktisk holdt det hun har sagt, da. Jeg har ikke redigert en dritt i dag, for jeg har ikke hatt noe fritid. Kan du si natta til deg? Ja. Natta. Natta. Ses i morgen. Hva skal vi gjøre i morgen? Vi skal til på hjemmebesøk, og så skal vi ha gaming kveld. Ja, vi skal på hjemmebesøk til en bestemor som har tatt hånd om 3 barn. Og det gleder jeg meg mye til. 4 barn. Jeg gleder meg til, for vi fikk høre om hennes historie før vi kom ned hit. Så jeg maste, kan du være stille og møte henne? Hun var dritsøt da, vi gikk jo forbi henne første dagen. Ja, vi gikk jo forbi 2 av barn og mann, du fikk det med deg. Ja, de 2 jentene, ja. Ja. Så det gleder jeg meg til. Så vi ses i morgen. Natta!